Forsikring faktisk veldig enkelt, og det billig for oss med ung. Det tre forsikringer alle bør ha, uansett hvor gammel vi og hva slags liv vi lever. Det innboforsikring som sikrer tingene dine, altså det vil si tingene som ikke fastmontert i huset eller leiligheten din. Som for eksempel mobilen din, gitaren din eller i senga din. Og det reiseforsikring som sikrer deg fra du går ut døra hjemmefra og på korte turer, om du blir syk i utlandet, eller mister bagasjen din, eller noe annet skjer. Og så det uføreforsikring. Den gir deg en god sum med penger hvis du blir syk, eller om du havner i en ulykke og blir så skadet at du ikke kan jobbe. De pengene de kommer godt med om du for eksempel skal kjøpe deg en ny leilighet, eller betale gjelden din. Og så de her forsikringene sykt billige for oss unge.